Hei og velkommen til episoden om panikkangst. Du som ser på nå, du har kanskje ikke vært I terapi før, så derfor kommer jeg til å fortelle litt hva som ville skjedd hvis du hadde kommet til meg I virkeligheten, sånn at du vet det også. Jeg heter Anne-Kristine Berghem, og jeg psykiater, og så hadde jeg spurt deg hva du heter, og så hadde du også fått sitte I en stol sammen med meg. Og så det sånn at selv om overskriften I dag panikkangst, så kan det arte seg veldig forskjellig fra menneske til menneske. Så jeg ville vært opptatt av å spørre deg om hvilke plager du har. Og på fagspråk så kaller vi ofte de plagene man har for symptomer. Og da kan det hende at du hadde fortalt meg at du ofte eller av og til har opplevelser hvor du får veldig sterk hjertebank, for eksempel. At det kjennes som hjertet ditt løper løpsk. At du kjenner liksom at pulsen dunker både I kroppen og I hodet. Det et vanlig symptom ved panikkangst. Så kan det også hende at du...